betyr at Huldra fra nyttår blir satt ut til entreprenørselskapet Osea. De igjen vil sette ut de ulike arbeidsområdene til underleverandører. Catering vil gå til Rentor. Driften går til Transpeto, og Osea overtar kontrakten med Atlantic. Ja, og hvem er det som kommer i stedet for oss? Ja, dette betyr selvfølgelig ikke at dere blir oppsagt. La oss snakke ferdig! Ja, men da kan du snakke om de løftene hun ga oss sist gang. Har du glemt det? Nei, jeg har ikke glemt. Den gangen så sa du at vi skulle bli tatt med på råd. Ja, den gangen lovet jeg dere at det ikke ville bli gjort noen forandringer der ute uten at vi ble tatt med på råd. Vi er ikke senile. Hvorfor ble ikke vi informert før dere solgte ut hele denne plattformen? Plattformen er ikke solgt ut. Det er snakk om en annen form for organisering. Det er det faen ikke! Her er det snakk om å si opp folk på en smart måte. Det kan du faen ikke nekte for. Den gangen lovet jeg dere at dere skulle bli tatt med på råd, og det har vi. Akkurat, ja. Så vi skal få lov til å gi dere råd om hvem som får sparken. Ja, da. Fy faen. Kan jeg få lov til å snakke ferdig? Ja, det er litt du kan. Så vet du ikke. Nei, det er jo en beskjed. Hvorfor sparken er det? Hvis ikke du gjør det norsk, det var litt av noen reaksjoner vi fikk her. Steinar, det var dårlig gjort av deg. Ikke si noe. Vi må samarbeide, Agne. Du skal lede outsourcingen og få 1,5 millioner i lønn. Hvis vi andre blir satt ut, ikke samarbeid. Vi får gjøre hva vi kan. Jeg er over 50 år. Ikke er barn, ikke er mann. Hvor store sjansene tror du til at jeg får meg noe annet å gjøre, hva? Ja, men du har ikke sagt opp, Dagny. Nei, ikke enda. Men jeg kan lese mellom linjene, selv når det er sånne som Nina Martens der inne som snakker. Alle de andre seksjonslederne er tilbudt nøkkelposisjoner, bare ikke jeg. Akkurat dette vi må ta opp i tida som kommer. Ja, men deg? Ja, men jeg er jo på deres sida. Og det vil du vi skal tro på. Ja, men dere kjenner jo meg. Ikke nå lenger. Altså, det nytter jo ikke å snakke lenger. Vi er nødt til å gjøre noe. Hva kan vi gjøre da? Det er bare én ting, det. Vi får snakke mer om dette senere. Vi kan ikke stå her og blokkere i gang. Du er nervøs nå. Ja, men skjønner dere ikke? Omstruktureringen er uunngåelig. Vi kan ikke kjempe mot fremtiden. I engelsk sektor er dette allerede en realitet. Altså, nå er Huldra. Nå er Huldra lagt ut til OCEA. Det betyr ny ledelse og nye tider. Hvis vi samarbeider, så kan vi komme mye lengre. Ja, Steinar, mellom barken og veien. Der er det faen meg trangt. Samarbeid. Og fellesskap, hipp hurra. Se godt på meg. Plattformen skurk, gift med Jeanne d'Arc. Faen, jeg ønsker å gjøre en god jobb. Jeg vil at de skal stole på meg. Det samme her. Altså, dette med outsourcing, det kommer til å skje uansett. Men det må foregå på en ordentlig og redelig måte. Det er akkurat det jeg prøver å fortelle dem. Det er akkurat det jeg prøver å si, hæ? Men jeg har liksom solgt meg til fien. Dæven Torgersen har taklet dette så dårlig. Han kunne vært mer konkret langt tidligere, og selvfølgelig tatt fagforeningen med på råd. Ja, ja. Han har i hvert fall klart å melde oss to inn i samme klubben. De som tar støytenklubben, da. Herregud, Steinar, dette er tragisk. Altså, ville det så bra å bli så misforstått? Til og med fra våre nærmeste. Bli meg og deg mot resten etter. Hvis dere vil streike, så er det ingen som kan nekte dere det. Men det blir altså uten fagforeningen. Ja, men det er jo dere som kan støtte oss. Torbjørn må holde seg inn med dama si. Dette her har ingenting med meg å gjøre. Det handler om spillereglene, det vet du like godt som jeg. Og det dere planlegger her, det er en ulovlig streik, samme hvordan du snur og vender på det. Og ingen kan bare streike når som helst. Dette her er jo ikke når som helst. Vi kan streike dersom tarifforhandlingene bryter sammen, eller hvis det oppstår en konflikt. Ja, men er ikke dette en konflikt, da? Ja, men det er jo ikke noe konflikt bare fordi at dere er sinna. Først må vi be om forhandlinger med Nordvestoil, og hvis det ikke fører fram, så kan vi gå... Ja, be om forhandlinger med Nordvestoil? Altså, de har jo allerede solgt oss ut. Tror du virkelig at Nordvestoil vil forhandle med oss? Jeg vet ikke. Dette her handler ikke om noe som vi har en avtale om. Det har ingenting med tarifforhandlinger. Ja, men hør nå her, da! Slapp litt av, da. Han har et poeng. Ja, tenk om vi blir sagt opp hele gjengen. Jeg er like forbanna som dere, men vi tenker miste vettet av den grunn. Jeg tror at vi er nødde å streike. Ja, det er jo ikke noe annet vi kan gjøre. Ja, folkens. Hvis dere vil streike, så har ikke jeg noe her å gjøre lenger. Ja, men hvem er det da som skal? Jeg tror ikke du hører etter hva jeg sier. Dette her er en ulovlig streik, så det må dere ordne opp i selv.
Stå på. Penger også. A lot of fucking money. $1 million. Til meg? Hæ? Det er sant. Your boyfriend Bob. Hilsen granddad. $1 million. $1 million? Yes! Det er arven min. Det kom til på kontoen min alt. Gjerne. Hva skal du gjøre med alle de pengene? Jeg skal gjøre alt som er kult. Det er helt sikkert. Men skal du slutte på plattformen nå? Nei, jeg skal kjøpe den, og så skal jeg gullfylle den. Og så skal jeg henge den rundt halsen. Tenk deg det smykket. Det er bare... nå skal det shoppes også. Ja. Vet du hva jeg alltid ønsket meg? Nei. Men det vet jeg. Følg med, følg med! En Bob Torgersen-millionær er ikke som andre millionær. Jobben. Hvis jeg skal lede streiken, Mons. Ja, hvem og hvor mange skal streike? Jeg kommer til det. Vi må gjøre det helt klart at vi vet at denne streiken er ulovlig. Den må gjøres så effektiv som mulig. Den må merkes jo før, jo heller. Konstruer parallellen til L gjennom P. Og besta er ikke helt up to date. Du er verre enn mamma. Det var litt av en overraskelse. Hei, Gulli. Hei. Hei, Stian. Nå, hvordan har du det? Bra. Kan vi gå på kino? Nei, ikke akkurat i kveld. Jeg tenkte kanskje du hadde lyst til å besøke meg. Her i byen. Du skjønner, jeg bor ikke på hotell lenger. Jeg har fått meg litt av leilighet. Så bra. Det kan jeg. Ja, det er klart du kan det. Så tenkte jeg det at Stian kanskje kunne sove over hos meg. Supert, jeg får lov til det. Ja, jo, naturligvis. Selvfølgelig. Jeg står ikke og henger, kompis. Pigg etter tannbørsen. Vi kan ta ut noen fra de forskjellige arbeidsområdene, men vi må ta ut den som gjør streiken effektiv. Ja, ja, ja. Men den er vel effektiv selv om ikke produksjonen stenger ned? Kan vi ikke streike hele gjengen da? Men er du klar over hva det vil koste når det beste stopper all virksomhet her ute? Ja, millioner! Men det er jo det som er vitsen. De får ikke en nærmere svir. Eller så bryr vi seg ikke kjær. Det er ansvarsløst. Vi kaster oss ut i en ulovlig streik uten å ane. Hei! Folkens! Dersom det skal bli noe av denne streiken, så må vi opptre kontrollert. Vi må huske det at det er ikke bare Nordvest Oil som kommer til å presse oss. Arbeiderne i Atlantic må legge ned arbeidet når vi streiker. De blir sannsynligvis permittert. Og kommer til å tape en masse penger. Ja, det har ført til problemer tidligere. Ja, får helt vondt i magen bare jeg tenker på det. Streike i min alder. Torbjørn? Du klarte ikke riktig å overbevise dem der inne? Mm? Har de møte fortsatt? Jeg går ut ifra det. Hvorfor er ikke du der da? Det er ute av våre hender, over til dine. Både dine og mine. Planlegger de streik? En ulovlig streik? Ja, vi kan like gjerne dra inn på land. Torbjørn, det var ikke sånn jeg ville det skulle bli heller. Ja, ikke si var det ikke det jeg sa, vær så snill. Unnskyld at jeg forstyr. Men Torbjørn, jeg skulle gjerne snakke med deg. Hvis det er greit. Ja, ja, selvfølgelig. Vi snakker sånn, Nino. Jeg har beklaget at jeg måtte forstyrre, men... Nei, vi har bestemt oss for å streike. Ja vel, ja. Ja, ja, håper jeg. Dere vet hva dere gjør. Hvor mye vil det koste når Vest Oil og stanser produksjonen? I hvert fall nok til at de kommer til å merke det. Det kan du være helt sikker på. Hva tror du Steinar kommer til å si, ja? Jeg tør ikke å tenke på det. Ikke vær så bekymret, Anne. Bekymret? Jeg er livredd. Men vi har bestemt oss for å komme i gang så fort som mulig. Vi må bare kontakte Drilling først og høre om de er med. Men vi har bestemt oss for å stanse produksjonen klokka 12. Hvor lenge har du tenkt å holde på? Så lenge som det er nødvendig. Hvordan går det med deg og Nina midt oppi alt det her? Ja, det går vel omtrent som med deg og Steinar, tenker jeg. Torbjørn, er dette bare galskap? Du er modig. Modig? Jeg har aldri vært med på en streik før. Og hvis vi må stanse hele produksjonen, så kommer det til å koste mange, mange millioner. Hver dag. Mm. Men uten produksjonsstopp, så har dere ikke en sjanse til å bli hørt.
Har jeg alltid ønsket meg noe sånt? Har jeg det? Har du? Oh ja, yeah. I have. Du, her henger den jo bare. Den bare henger opp drømmepelsen min. Nei, du, jeg har en sterk følelse av at jeg har lyst til å prøve den pelsen her. Dette er den mest eksklusive og dyreste vi har. Ja, hva slags dyr er den laget av da? Det er ulv. Er det ulv? Da tenker jeg at lille Bob kryper inn i hammen her, jeg. Å, så flott du ble nå. Meget elegant. Ja, det har du lyst på en år. Snei. Det er snei. Du, jeg blir flau. Du må ikke bli flau. Du, kan ikke jeg få lov til å kjøpe en bitteliten sånn pelsatt til deg? Nei. Kan ikke jeg få lov til å spendere en bitteliten middag på deg, i hvert fall da? Jo, det hørtes mye bedre ut. Ikke sant? Flott. Du, jeg tar den her. Rett på kropp, uten pose. Please let me dry my credit card. Right through your system. Dere blir berørt. Nordvestål vil ikke lenger være oppdragsgivere for Atlantic. OCA vil overta. Hva så? Ja, det kan være snakk om nye forhandlinger mellom OCA og Atlantic. Det får vi ta når den tid kommer, men du hørte Nina Martens kausa. Omstillingen gjelder dere ikke oss i drillinger. Ja, men hvor lenge? Dessuten så trenger vi støtte. Vi regner med å starte streiken rundt midnatt. Hva faen så folk som det var her da? Du vet at det blir streik. Vi trenger deres støtte. Du kan jo tro det. Altså, vi er her for å jobbe, vi, jenta mi. Denne streiken er noe som bare tull. Hvorfor tar du ikke like godt å syke mellom alle gutta mine? Ja, det er du spesialist på. Alt her på Huldra kommer til å stanse. Dere er nødt til å stoppe arbeidet enten dere vil eller ikke. Vi kan jo for faen ikke stoppe arbeidet nå. Da møster vi det hølet vi holder på med. Forstår du det? Hvor lang tid vil det ta? 2 uker. Det blir ikke aktuelt. Vi starter streiken rundt midnatt. Du, Bob, tenk om den er laget av en sånn utrydningstrua dyrart eller noe sånt. Unnskyld, er denne her den siste av sitt slag i verden? Den kommer fra en pelsdyrfarm. Ikke sant? Ser du, det er ikke noe problem. Jeg synes du ikke det er litt ekkelt da? De lider jo i de der små burene sine og sånn da. Neida, de har det helt sikkert fint. De får mat og de koser seg. Du, nå går vi og ser på bil. Okay? Bil? Ja, vi må jo ha en bil. Ok. Fin. Jo. Ja. Jeg vil ha en liten ulv. Jeg vil ha en liten ulv. Au! Nina, jeg håper ikke dette vil ødelegge. Ja, du forstår, men de kan bare ikke akseptere det her. Ja, hvem er det jeg snakker med? Er det den nye streiklederen, eller? Det er meg, Nina. Uansett så mener jeg at dette er den rene galskap. Vi starter streiken ved midnatt hvis ikke planene endres. Hva vil du jeg skal si? At jeg støtter en ulovlig streik? Dere får gjøre det dere mener. Som ikke har sjekket inn til Helibus 905 Alfa til Flesland, ta kontakt straks. Skal ikke han Torbjørn lese sammen det? Nei, han drar senere. Jeg forstår. Det tviler jeg på. Hanne, du har litt etter deg. Jeg må snakke med deg. Ikke tøv, Hanne. Jeg har ikke tid. Jeg skal på et viktig møte. Hanne, Gunnil har jeg forblinkt. Den dere har gått? Ikke nødvendigvis, men han Kåre var inne og tok med seg han Stian. Tok med seg han Stian? Hva du mener? Ja, han ville at han skulle overnatte hjemme hos han. På hotellrommet? Men han har vist fått seg egen leilighet. Hva sa du? Hva skulle jeg si? Du kan jo ikke streike nå, det er jo ulovlig. Ja, det er de fullt klar over. Stanseproduksjonen, det er jo meningsløst. Er de klar over hva det vil koste oss? 35 millioner om dagen. Ja, og når de først stenger ned produksjonen, så kan det ta flere dager før plattformen er i drift igjen. Hva i all verden sa du til dem? Det er dere ba meg om å si. Din oppgave var å informere på en slik måte at det ikke oppstod misforståelser. Dere fikk meg til å lyve. Forrige gang jeg snakket med dem, lovet jeg dem dialog. Jeg sa at ingenting skulle skje uten at de ville spørre. Vi har aldri lovet dialog. For 2 måneder siden sto jeg her og fikk vite at dere ønsket samarbeid. Ja, selvfølgelig. Men det betydde da ikke... Vi lovet aldri dialog. Hva mente dere da?
Folkene der ute slo seg til ro med at ingenting skulle skje uten at de ble informert, og så kommer informasjonen, og da er alle beslutninger tatt. Det kan jeg umulig kalle samarbeid. Så samboeren din er vel fornøyd nå, va? Dette er en ulovlig streik. Fagforeningen har ikke noe med den å gjøre. Ja, ja. Jeg skjønner det såpass jeg også. Jeg skal snakke med ham selv. Nina. Hva er ditt råd? Gi dem det vi har lovet til. Dialog, samarbeid. Mm. Jeg snakker ikke med folk som er i ulovlig streik. Ja, streiken blir sannsynligvis ikke iverksatt før ved midnatt. Ja, ja. Det er langt mellom 7 og 11. Hvordan kan vi forhindre denne streiken, da? Nei, jeg vet sannelig ikke jeg. Men hvorfor i all verden dro du derfra da? Jeg så ikke noen andre muligheter. Ja, men hva om streiken sprer seg til de andre plattformene? Hva med Jotun og Haugtussa? Ja, nei, dere får dra ut selv da. Nei, dette var din oppgave. Ja, og hvordan i all verden hadde dere tenkt at jeg skulle utføre denne oppgaven da? Hvordan tror dere det var å stå der ute når alle husket at jeg forrige gang hadde lovet dem? Din samvittighet har ingenting med denne saken å gjøre. Vi snakker ikke om min samvittighet. Vi snakker om hvordan folk der ute så på meg som en løgner, og jeg var nødt til å forsvare de løgnene til og med. Ærlig talt, Torgersen, jeg synes ikke du har håndtert denne saken særlig bra. Jeg? Ingen hjemme, det var jo synd. Kom, se der. Tenk at jeg er sammen med en millionær, da. Mange millionær? Mange, mange millioner. Du? Ja. Jeg håper ikke du skal bli sånn ekkel som skal kjøre rundt i store biler og ha masse diamantringer på fingrene. Jo. Nei, for jeg liker deg best som du er. Tror jeg. Med hud og hår og pels? Ja. Men du, vi må ikke glemme at vi skal samle inn penger til streiken. Nei, nei, men jeg tenkte kanskje vi kunne vente til det ble lyst. Ok. Ok. Hva faen er du her da? Skulle bare hilse litt på lillebroren min. Men jeg forstyrrer kanskje. Nei, nei, nei. Det er bare så fryktelig sjelden at du er her. Se hva vi er her! Ja, det var jo lekker! Ja. Dere to kjenner hverandre. Hei! Ja, ja. Hvordan går det på Huldra da? Du, hva er det du driver med for tiden egentlig? Sist gang jeg så deg, så forsvant du inn i et privat helikopter. Jeg hadde bare litt dårlig tid, men jeg hører rykter. Om hva da? Om arven? Du, hvor mye fikk du? Om Huldra. Hva er det som skjer der ute, egentlig? Vi håper med... Hemmelig? Nei, ikke hemmelig, egentlig. Det er, vi streiker fra midnatt. På grunn av outsourcingen. Streiker fra midnatt? Ja. Truer med ulovlig streik fra midnatt. Det er ingenting som tyder på at Nordvest Oil vil komme med noe utspill som kan hindre streiken. Tenk til, Aslaug. Du og jeg har vært ute på den der Stålholmen. Skal du også streike, Harald? Nei, vi er ikke ansatte i Nordvest Oil, vet du. Da var vi ferdig med reportasjene våre. Kan ikke dere gå til sånn sympatistreik, da? Streikevirin til Jonny og kompani er jo heller laber, tenker jeg. Så jeg må nok reise tilbake neste uke som planlagt. Dere blir jo jobbet som vanlig. Boringa stanser vel, men jeg blir nødt til å gjøre forefallende arbeid, da. Holde arbeidsmoralen oppe. Ja, så gjerne gjøre forefallende arbeid her for meg. Og holde arbeidsmoralen oppe. Ja, men Asle, ikke presse deg til noen ting som helst, jeg. Bare gi noen enkle råd og tips. Til vårt eget beste. Jeg trivs her. Hos oss. Ja, særlig sammen med deg, Asle. Men altså, det blir streik fra midnatt. Hvis vi ikke begynner å oppkjøpe nå, så kan det komme noen andre og snappe til seg Nordvestål rett foran nesa på oss. Hvorfor det? For de greier på at det blir streik på Huldra, vil de sikkert tenke akkurat det samme som oss. Når det blir kjent at det er streik, så vil folk kvitte seg med Nordvestål-aksjene sine. Ja, jeg skjønner det. Men noen andre vil også skjønne at Nordvestål, de er blitt et oljefirma på billigsalg. Ja, men de kjenner jo ikke Nordvestål så godt som vi gjør. Dessuten bortsett fra Shell og Statoil, hvem er det som vil være så fryktelig interessert, tror du? Men det tar tid. Vi får ikke alle Nordvestål-aksjene i fanget med det samme. Vi må begynne nå. Hvis vi begynner nå, så hindrer vi kursfallet. Først må folk tenke, her gjelder det å selge jo før jo heller. Og fordi det ikke er like mange kjøpere som selger, så faller aksjene. Da setter vi inn støtet.
Enig? Ok, da. Men bare ikke glem at det er jeg som er sjefen. Hei, Mette. Hei. Kan jeg få snakke med deg? Ja, gjør det. Kom deg ut av denne streiken. Det blir bare trøbbel av det. Bekymrer du deg for meg? Ja, jeg er bekymret for deg. Når jeg ser på deg, Johnny, er du klar over det at du har gjort meg mer vondt enn det du noen gang kan ane? Ja, jeg er klar over det. Men du hadde taket på meg. Jeg har vært igjennom en sånn ting før, og det var et helvete. Hva da? Altså, jeg kan ikke binde meg på den måten. Jeg klarer ikke å snakke om det. Jeg, i alle fall ikke nå. Men Mette, jeg vet du skal vite at jeg liker deg jævlig godt. Johnny. Du lærer fortere enn jeg trodde. Trodde jeg var dum? Nei, du er jo min sønn. Det er fint å være klokere enn far sin. Ja, er det ikke? Da kan jo jeg spørre deg om ting jeg lurer på. Ja, men skriv opp en lang liste med spørsmål, skal se hva jeg greier å gjøre. Ja. Stian, synes du det er vanskelig at du og mamma er så mye borte så hun er? Det er litt vanskelig med leksen og sånt. Du skjønner at hun beste er ikke akkurat up to date. Hadde det vært enklere hvis du bodde hos han pappa? Det er det, Jack. Sjakkmatt. Og jeg så trodde jeg skulle lære deg det her. Eller lureste trekk jeg gjør nå, det er å få deg i seng. Bare hvis du greier å slå meg i klespoke. Tja, din svinkall. Du har lurt meg nok i kveld. Det går aldri an å lure far seg nok. Nei, det er aldri. Du, ja, det gjelder resultatet av de prøvene. Ja vel, så det betyr altså at jeg ikke er gravid? Ja vel. Jeg ringer tilbake for en avtale, jeg. Hei. Hvem var det da? Så dere holder på med det lurer i dere seg nå, at dere gidder. Skjønner du ikke at dere går for langt, da? Neste gang du snakker med Torgersen, så kan du bare hilses. Var ikke Torgersen jeg snakket med? Alt er som før mellom oss, Nina. Alt er som før. Alt er som før? Vet du ikke. Det er ikke deg jeg er forbanna på, Nina. Jeg er forbanna på Torgersen, på Nordvestoil og alt det lureri. Som jeg har vært en del av. Som jeg fortsatt er en del av. Torgus. Torgus. Vent og tyst på kameraten sin, Truls. Tyst. Plutselig var det snudd overalt. Ingen Truls. Vi kom for sent. Heldigvis. For sent? Jeg skal si deg en ting. Siden det er en så jævlig ordentlig fyr, så jeg tenkte å gi deg en sjanse til. Liten sjappe nedi her. Penger i et skrin under disken. Du går inn.
Jeg sitter i bilen. Jeg får hver jævla krone du finner, og så er vi skrus. Glem det! Jeg er ferdig med det! Hva er det da? Hvor mange ransmange småshopper du vil for min del? Det er ditt problem, da. Jøss. Tenkte å starte et nytt og bedre liv, Truls? Ja. Hva er det faen så prektig vi har blitt? Fått av jobb også, eller? Ja. Lagret på Rema 1000. Gratulerer. Bare husk deg, Tor Arne. Jeg tyster ikke på deg. Ha det bra, Tor Arne. Du snur faen ikke ryggen til meg! Dette er skyret galskapen. Mener du det? Jeg tror bare at vi kommer til å få et helvetes spektakel. Men vi ble jo enige om alle sammen. Alle sammen? Er du så sikker på det? Det er du og jeg som får skulde. Trekk du det? Jeg mener vi kan vente litt. Vi har bestemt oss for streiket, men vi kan utsette gjennomføringen. Gi Nordvest en sjanse til. Men hva skal vi si til de andre? Jeg tror det kommer til å bli lett da. Tror du? Vi må gjøre det nå. Ja? Nå, hva blir det til? Vi er i streik. Så vi må stenge produksjon? Vel, det vil si... Ja, du må stenge produksjon. Jeg håper inderlig at dere vet hva dere gjør, Anne. Steng produksjon. Steng all produksjon. Denne offshore-episoden kan du se om igjen på onsdag klokka 22.30, og neste søndag får vi se hvordan det går videre.